Er avhengighet en sykdom eller et valg? Er det forårsaket av psykosociale faktorer, genetikk og eller fysiologi? Er det stoffet eller våre avhengige disposisjoner og tilhørende oppførsel som gjør mennesker til slaver? Eller har noen personer bestemte karaktertrekk som gjør dem sårbare for avhengighet og misbruk? Er avhengighet et symptom og et uttrykk for psykologiske vanskeligheter? Skal det forstås som en destruktiv mestringsstrategi for å takle emosjonelle konflikter? Spørsmålene er mange, og svarene spriker i like mange retninger. Selv om avhengighet har vært et velkjent fenomen i flere hundre år, så finnes det fremdeles ingen klar enighet om definisjonen på avhengighet. Det er så mange ting vi mennesker utvikler et avhengighetsforhold til. Det kan dreie seg om rusmidler, sex, gaming og mye mer. Hvordan skal vi egentlig forstå menneskelig avhengighet? Dette er tema i episode 171 på min podcast Sinnsyn. Hvis du har blitt avhengig av Sinnsyn, ønsker å støtte prosjektet og få tilgang på masse ekstra materiale, kan du skaffe deg et abonnement på mitt mentale treningsstudio på patreon.com/sinnsyn.